Bodø en snøtung morgen i november 2005. Skipet med tanken til den første LNG-terminalen i Nord-Norge kommer inn fjorden. Innen få måneder skal den lagre ren og miljøvennlig energi til fylkeshovedstaden i Nordland. Bak etableringen av anlegget står det nordnorske selskapet Barents Naturgass. Når tanken settes i land i Bodø er det en merkedag. Nå skal også nordnorske bedrifter dra nytte av billig og ren naturgass fra Melkøya i Finnmark. Og i årene som kommer skal leveringen av naturgass i Nord-Norge skje fra lignende LNG-anlegg som denne pionerterminalen. Arbeidet med monteringen er i gang. En LNG-terminal av denne typen består av en spesialbygget tank, som på mange måter kan sammenlignes med en termos. Tanken oppbevarer naturgass i nedkjørt form, såkalt LNG. Når gassen distribueres til kundene, føres den via et rørsystem gjennom to store fordampere som omdanner innholdet fra flytende form til gass. Fra anlegget på Burøya i Bodø legges det så et rørnett som strekker seg over store deler av byen og fram til husveggen hos hver enkelt kunde. Naturgassen hentes opp fra Barentshavet og er det reneste fossile brenselet man kjenner til i dag. Energien er svært miljøvennlig og har betydelig lavere utslipp enn oljeprodukter. Naturgass er også prismessig konkurransedyktig og derfor et spennende alternativ for bedrifter og husholdninger over hele verden. Naturgassen ilandføres i Hammerfest, og i nedkjørt form kalles den altså for LNG. Bak den avanserte ilandføringen og den gigantiske nedkjølingsprosessen står Statoil. Det vi gjør med Snøhvit-prosjektet totalt sett er at vi henter gass som ligger i reservoir 2,5 kilometer ned i undergrunn, 140 kilometer fra her vi står, midt ute i Barentshavet. Den gassen tar vi da i land hit til Melkøya, hvor den da kjøles ned i et stort avansert kjøleskap. Da får den temperatur på minus 163 grader, og da går naturgassen over for hver gass til å bli væske. Da kan den effektivt lagres i påvente at vi får store skip som kommer opp hit og henter gassen og frakter den til markedet langt unna Hammerfest og Barentshavet. Ja, dette er jo et fullskala LNG-anlegg hvor mesteparten av den gassen som produseres er ment for det internasjonale markedet. Men det tilrettelegges på anlegget for at vi kan hente mindre kvanta med biler, spesialtrailere. Også kanskje i fremtiden henting med mindre skip på den produktkaia vi har her for de enormt store skipene som det er opprinnelig planlagt for. Forhåpentligvis så betyr jo det at landsdelen også kan få tak i konkurransedyktig energi. At vi kan med LNG herfra i fremtiden konkurrere med alternative energikilder som i dag baserer oss på. For eksempel diesel, tungolje, andre oljeprodukter. Gass er jo en veldig miljøvennlig energibærer, det mest miljøvennlige av de her ikke-fornybare som vi har i dag. Så vi kan konvertere til større bruk av gass, hvis vi får kommersialitet i det, vil gi gode effekter både for konkurranseevnen til bedrifter, men også for miljøet her oppe. Målet for denne tankbilen er Barents Naturgass sitt anlegg i Bodø. Det står nå ferdig utbygd. På den spesialtilpassede tomta blir den nedkjørte gassen fylt på tanken. Frostrøyken stiger opp fra bakken, mens naturgassen føres over fra bilen. Gassen er ikke giftig, og et slikt anlegg regnes i det hele tatt som svært sikkert. Naturgass i flytende form er heller ikke antennbart. Ved nedkjøling av gassen reduseres volumet, og dette gjør altså at LNG kan fraktes effektivt over lange avstander. Anlegg som det Barents Naturgass har etablert i Bodø, kan gi Nord-Norge store energibesparende muligheter. Den store dagen er kommet, og det er duket for åpning av landsdelens første LNG-terminal. Da skal jeg få lov å ta den offisielle åpningen ved å klippe av denne snoren. Og det er en sanns fornøyelse at vi har også ikke bare den framtidige næringslivet med oss, men også vi har de framtidige innbyggerne i dette landet med som står i lamme og foretar den åpningen. Så. Da har vi gjort. Gratulerer alle sammen.
Jeg vil se veldig mange sånne tanker, fordi nettopp for å bruke gass innlands i Norge til transportformål, la oss jobbe hardt for at bussene skal gå på gass, ferjene skal gå på gass, hurtigbåter på gass, og det betyr god miljøpolitikk også. Jeg sier at det er jo et privilegium å få være til stede når milepæler markeres. Og jeg tror at det er en milepæl som er markert i dag når den første tanken her er åpnet og tatt i bruk. Og utfordringen vår nå, det er jo å få lagt en infrastruktur herifra og over til byen. Og da er det uanede muligheter hos oss, og det er uanede muligheter rundt omkring i hele Nord-Norge. Den første kunden til å ta i bruk naturgass som energikilde i Bodø er Løvåls Industri. Bedriften er en av de nærmeste naboene til LNG-terminalen på Burøya, og Barents Naturgass har lagt rør fra tanken og inn til produksjonsbedriften. Løvåls Industri er en bedrift som produserer emballasje til fiskeindustrien. Vi produserer en ca. 2 millioner fiskekasser her, hovedsakelig til oppdrettsnæringen, men også til grov- og hvitfiskmarkedet. I tillegg så produserer vi plater til bygningsindustrien, både til grunn og til tak. Løvåls Industri er en av mange virksomheter som de siste årene har opplevd en sterk økning i prisen på energi. Det var også bakgrunnen for at de ønsket å bli den første naturgasskunden i Bodø. Og resultatet ble naturlig nok reduserte kostnader. Nå har vi ikke gjort nøyaktige beregninger, men jeg vil anta det vil ligge mellom 20-30% besparelse på kostnadssiden. Ja, så utfordringen nå det er jo at vi for det første lærer av Løvål, som har tort å ta dette steget og være den første som tar i bruk gass til sin produksjon.